Alle sammen må prøve det her. Alle må prøve det her. Helt sykt. Jubis.no. Hva var det du husker? All of the stupid things we do. Nå gleder jeg meg. Gleder meg skikkelig. Alright, da kan vi gå ut til vinteren deres. Var det gøy, eller? Alle sammen må prøve det her. Alle må prøve det her. Helt sykt. Det jeg sitter igjen med det her er at jeg er skjelven og helt wow, fordi det er helt sinnssykt. Helt sykt. Det er den beste opplevelsen jeg har hatt på den måten der. Hvis du ikke vet hva du skal gi gave, så gjør det her. Det er helt sinnssykt. Du burde gjøre det selv også. Tenk å få en sånn gave.